Og der vi live, folkens, direkte inne fra internett. Skittfiskes webinar om havfiske. Og tusen takk til deg som sitter der hjemme, eller om du sitter borte, eller om du sitter ute i båten. I forrige webinar hadde vi folk som var på grillfest, men som satte oss på høyttaler, så vi er åpne for alt og gleder oss meget. Det er veldig, veldig bra. Som alltid, hvis det er noe teknisk krøll, så vær så snill og bare skriv det i chatten. Så prøver jeg å løse det med en gang, men jeg begynte å bli ganske god og varm i trøya etter å ha kjørt 3 webinarer på rappen der nå. Så det foreløpig har vært lite krøll. Men er det et eller annet, så skriv i chatten, eller last gjerne inn sendingen på nytt. Da pleier det mest å løse seg hvis det skjer et eller annet. En liten oppfordring til dere der hjemme som har tunet inn nå. Vær så snill og del denne videoen med venner og bekjente. Jeg mener at havfiske i Norge, vi har verdens beste havfiske, og det er fullstendig undervurdert. La oss være med og spre gleden. For han som dere snart skal få møte, er en ung herremann som har vært, blitt en fantastisk fisker. Jeg traff han for noen år tilbake, da var han en ungdom, rising star. Nå jobber han som guide på Sørøya. Kanskje en av verdens aller, aller beste destinasjoner for havfiske. Og han skal dele sine tips og triks for å få grov fisk. Vi snakker ikke berggylter, vi snakker ikke små skrubber, men vi skal ha svære beist. Og det er så latterlig kult at hele verden reiser til Norge. Men mange nordmenn har ikke skjønt hvor eksotisk dette her er. Det håper jeg vi kan få til i dag. Så vær så snill og trykk på denne deleknappen og spre denne videoen. Da blir jeg kjempeglad. Når det er sagt, vi skal gjennom nå halvannen time med webinar med Daniel Andersen. Han kommer straks inn døra her. Og samtidig som dette webinaret skjer, så har vi en kampanje på sitt fiske som heter Villmarksmessa Online, som er en litt sånn velkommen til sommeren-kampanje. Der vil dere finne ganske mange av de produktene, eller tilsvarende produkter, til en ganske hyggelig pris. Så nå er det sånn at det er faktisk litt varemangel på fiskeutstyr i hele verden, og også da selvfølgelig her oppe i Norden. Så hvis du har tenkt deg på fisketur, og det er vel en grunn til at du sitter og ser på dette her, så vær ute tidlig og kjenn din besøkelsestid, fordi leverandørene klarer ikke å levere nok. Det er fasit. Og det står faktisk også en svær båt i Suezkanalen, og der vet jeg det er tusenvis av stenger, sneller og baits som skal ut på det nordiske og europeiske markedet. Og det er forsinket. Så det er manko. Så kom deg ut i tide og kjøp varene dine. Vi har en kampanje nå. Da har jeg plugget det nok som det er. Men nok om meg. Jeg skal prøve å holde meg litt i bakgrunnen. Jeg er glad i å prate, det vet dere. Men jeg håper at vi skal treffe en kar nå som også er glad i å prate om det han brenner for her i livet. Det er Daniel Andersen og havfiske på Sørøya. Hallo, Daniel! God dag! Ja. Du sitter vel nå på Sørøya, gjør du ikke det? Akkurat nå sitter jeg på Sørøya på guiderommet vårt, der vi har alt av vårt eget utstyr. Så her er alt preppet og klart. Fantastisk, altså. Jeg tenkte, nå ser vi jo ikke, men her nede er det sol og sommer. Hvordan er det på Sørøya akkurat nå? Ja, vi har nå alle 4 årstider akkurat nå. Onsdagen forrige uke så ble jeg solbrent, hadde 20 plussgrader, vindstille, ingenting. Og så var det i går litt snø, litt sludd, litt regn. I dag er det mye vind. Så det varierer veldig akkurat nå. Ok, ok. Ja, nei, men det er bra. En ting på Sørøya, det er jo noe man nesten må kalkulere inn, det er å være værfast. Men du, er ikke det nå? Er det så ille nå? Nei? Ja, det er litt til og fra. Vi har noen gjester nå som jeg har sagt at burde holde seg inne litt, og holde seg litt innendørs og kose seg og bare gjøre seg klare. For til neste uke så blir det jo knallvær, og per nå så er det 14-15-16 sekundmeter fra vest, og det er jo det verste som er. Ok. Så, ja, ja, det kommer rett inn det. Ja, selvfølgelig. Ja, man kan klare å snike seg inn i fjorden og fiske litt kveite, eller steinbitt, eller hva det enn skal være.
Men det er ikke trivelig. Uff, nei, nei. Nei, men bra. Da er det godt at vi har fått hanka inn deg akkurat nå, sånn at du ja. Kan bruke tida di litt fornuftig når du ikke er på sjøen, og få folk til å få sin livsopplevelse, for det er jo det du gjør. Det er jo det som er den store gleden, å gi noen som ikke har opplevd dette, den her storfisken, eller bare opplevelsen av å få kveite, som veldig mange gjerne har jakta lenge på. Så det er utrolig artig. Jeg lurer nesten på om jeg ikke blir mer glad enn kunden noen ganger. Ja, apropos det, har du et minne fra en sånn gjest som du har brent seg litt inn på netthinna di? Jeg vet jeg tar deg litt på senga her nå, men med vilje. Det er ganske mange, for det skjer så mye rart, og kveita spesielt er jo noe folk jakter mye på. Og den er jo en sånn som liksom bare dukker opp helt spontant. Plutselig så er den rett ved båtripa, de tar seien bare rett ved båtripa, og da begynner snella å skrike. Og det er jo noe av det artigste, og det skjer mange ganger. Så jeg vet ikke hvilke minne en kan si som har brent seg best, men det er mye artig. Det kan jeg jo bare love. Ja. Veldig bra. Vet du hva, jeg lurer på om vi skal starte med en litt sånn kul opplevelse, ja. Hvis vi ser på en liten video her, skal vi se, skal vi starte der da, den der. Oh. Vi snakkes. Hva var det, fortell litt om hva som skjedde der da. Vi lå ute på den godt beryktede storskaltaren, og fisket var bra. Jeg startet turen med først en på 39, flott fisk. Og så fikk han andre kompisen min, Hans Christian, han fikk en på 45. Og så begynte fisket å dabbe skikkelig av. Og jeg var jo knallsikker på at det var en torsk som plutselig begynte å nappe der, for det var ingen strøm, det var bare 40 meter slag med sei og torsk. Så vi begynte å bli lovlig lei av torsk da. Og Bilal, han hadde sveivet på agnet sitt, for han var møkklei torsk. Så jeg lot agnet stå ute, og plutselig så begynner det å gå. Og jeg frykta jo torsk, helt til jeg stramma bremsen. Og da var det jo den kveita. Mest sure kveita jeg noen gang vært borti. Et 2,5 minutt sammenhengende utras. Uff. Og det var jo helt ekstremt, ja. Og det var jo så varmt at vi måtte jo kle av oss alt som var. Det kokte jo over, vet du. Ja. Så dette var en knalldag ute på Storskaltaren, og den kveita var riktig nok ikke 70 kilo pluss, den var 63, men en fantastisk fisk da. Og 63 kilo, det er etter tabell. Og mye av kveitene vi får her er gjerne litt over tabellen igjen, på grunn av næringstilgang. Ja, det er fantastisk. Oi, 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 oi. Ja, men veldig bra. Vi skal jo, for de av dere som lurer litt her nå, skal jeg komme med dagens lille tema. Temaet er jo havfiske i Norge. Vi sier det er verdens beste havfiske. Mm. Og dette er jo litt av hverdagen til Daniel. Å stå i norsk mektig natur. Å kjøre ja, din favoritt. Kveite på alt mulig utstyr. Altså haspel også er jo kjempeartig. Ja. Så, og ikke trenger en 14.000 eller 10.000 eller 20.000 størrelse på haspelsnella. 4,5 eller 5.000 eller 4.000. Det holder i massevis. Det er så bra. Du er allerede på tipsa. Det er knallbra. Ja. Ja. Her er agendaen for dagen i dag. Vi skal gjennom noen arter, folkens. Det er måten vi har valgt å kjøre opp dagen. Så vi skal innom kveite. Alt du trenger å lære om kveite. Sånn til å komme i gang. Og litt til. Vi skal innom torsk, vi skal innom lange, lysing og skater faktisk, hvit og spisskate. Spørsmål, det er bare å smelle av gårde i chatten, hvor enn du har det chatvinduet ditt. Det tar vi fortløpende, og kanskje gjerne innen det tema vi er på, sånn at det er litt lettere for meg å holde styr på det. For jeg har litt mange skjermer og mange ting som skjer, passer på lyd og alt mulig sånn.
Så enkelt er det bare. Vi skal innom fiskene, hvilket utstyr du trenger, hvilke baits du trenger å bruke, teknikken for å bruke de ulike baitsa, hvordan du skal finne kart, hva du skal se etter på kart, og så videre og så videre. Men det viktigste er egentlig dine spørsmål. Ingen spørsmål er for dumme. Eller hvordan er det, Daniel? Nei, der er det ingenting som er for dumt. Der er det bare å fyre løs. Plutselig så er det egentlig et veldig vettig spørsmål som man må få svar på for at man skal lære. Ja. Så jeg tenker at det er greit å bare spørre uansett. Og her er det noe både for deg som er helt i startgropa, eller kanskje er nysgjerrig på havfiske der ute, eller som for så vidt har vært ute i en internat før. Og hjelp hverandre gjerne i chatten også, hvis det er folk som lurer på noe, og dere har et godt svar. Det er ikke bare sånn at Daniel som har fasit her, altså. Og det er jo viktig, Daniel. Dette er jo et webinar som er basert på dine erfaringer og preferanser. Det er jo ikke nødvendigvis to streker under det. Nei, det er ingen regler uten unntak på hverken den ene eller den andre arten. Så her er det alt kan være mulig, og mange forskjellige metoder å gjøre det på. Ja. Knallbra, knallbra, knallbra. Nei, men du, da hopper vi i det. Skal vi se, hvis vi gjør slik leis da. Skal vi begynne med kveita? Ja, det kan vi gjøre. Skal vi hoppe, så, ja, rett og slett i det grommeste av det gromme? Vi hopper i det grommeste av det gromme. Og kveita er jo den fisken som jeg vil si er artigast å få. Da. Så det er mye fart, og det er mye moro, det er mye trøkk. Så når man skal leite etter disse her store beiste her, så er det har vært litt sånn forskjellig fra plass til plass. Men her oppe så er det gjerne mye sånne hyller som vi stikker ut, sånn som vi så på den der første sliden, intro-sliden. Der ser man en sånn liten flat hylle som stikker ut. Og der kan ofte fisken ligge i påvente om at det skal komme sei, sild eller makrell, eller små torsk for den saks skyld. Så hyller skal vi, skal er flott. Skal vi tørre å åpne et kart? Det kan vi gjøre. Skal vi se. Her har vi jo et annet hvis, type kart. Hvis du klarer å scrolle rimelig langt nordover, ja, ja. Så tar vi det som et veldig flott eksempel. Skal vi se. Bare peil deg rett inn på Sørøya. Så har du Stjernøya rett i Seiland, rett under deg nå. Der. Der, ja. Zoom inn der på de der Nessa som er ute der. Ute på tuppen der. Så tar vi det som et eksempel her nå, bare for å gjøre det helt enkelt. Så gå litt mer mot høyre, til du kommer til neste nesse igjen. Da begynner vi å nærme oss et eller annet, vet du. Der. Så du zoomer inn her nå, Bernt. Inni her, liksom? Mot høyre. Litt mot høyre. Ja, der, på den der trekanten, så er det der omtrent. Ja, ok. Det er sånn godt lite eksempel. Og spesielt i fjordene, så vil jo kveita ha mulighet, altså gjerne i nærheten av gytegroper, så vil jo ha en kjapp mulighet til å komme seg opp, og kjapp mulighet til å komme ned. Ja. Så ut på den der trekanten her, så kan du jo fiske. Så kommer det an hvor bratt det blir etter hvert da. Men altså, si flata, sånn halvflatt område på en 30-40 meter, det kan være litt kupert også. Men ofte der så vil kveita ligge og vente på at noen skal komme forbi. Og når den store kveita eventuelt er oppe, gjerne på seinøsten og sånn, så vil vi ligge der og bare vente på mat, og så vil vi gå opp og ned da, ettersom. Sånn som nå, vi får jo stor kveita allerede nå, så tidlig som nå. Og da er det bare opp og ned fra dypet da. De er kun oppe for å spise, og så går de ned igjen. Er det noe de gjør da hele tiden, hele dagen, eller er det liksom en periode når de først har kommet opp, så blir de opp av grunna her, eller skjer dette daglig? Nei, altså det er jo, her oppe så er det jo mye stor kveite, så dette her kan jo skje hele tiden jevnlig liksom, men altså du vil jo ikke få, du er god hvis du klarer å få fire kveite på over 100 kilo på en dag liksom, du er ganske god hvis du klarer å få en også, ja. Men det går jo, mye kveite blir jo liggende der, de her små kveitene blir ofte liggende der hele tiden, mens de er litt større, de vil jo komme og trekke opp og ned bare som ettersom de vil spise. Og hvordan den der spisesyklusen til kveita er, det skal jeg ikke tørre å gå for langt inn på. Men når hun er oppe og spiser, så er det gode muligheter for det. Ja. Og det vi har sett er at når vi har fått en stor kveite, så går de ofte gjerne i par. At det kommer en til. Ok.
Så, men er det, nå skal jeg stille noen dumme spørsmål. Det området vi ser her nå da, som jeg har munnspekeren min rundt, er det mer giftig enn for eksempel den tuppen her ute? Ikke nødvendigvis. Oppå der så blir det jo fort litt grunt da, men altså, noen kveiter vil jo ligge helt oppi der og ete tobis eller sole seg eller hva enn det skal være. Ja. Så oppi der så kan det selvfølgelig ligge kveite helt i fjerde zona liksom, men jeg ville jo satsa mer på de her hyllene som stikker ut. Du har jo en liten sånn tupp som stikker ut til venstre for musa di nå. Ja. Da ser du en sånn liten trekant ut mot venstre. Rett opp nå, rett opp. Der, ja, den der. Der, det er den du tenker på. Der er en sånn liten knaus. Hvor mye kveite skal ligge på en så liten plass, det skal jeg ikke tørre å gå inn på, men det kan ligge kveite der. Ok. Og da er det dybder, du må bare fiske av disse hyllene da, rett og slett? Ja, altså, det kommer jo litt an på årstida. På vinterstid så fisker vi jo gjerne fra 30 til 50-60 meter. Vi kan finne på å fiske oss ned til 90-100-120 liksom, men da går vi gjerne til stor fisk da. Så, men de store fiskene kan jo ligge hvor som helst, og spesielt på sommer, litt sånn august, september, oktober og november, så kan jo kveita ligge ganske grunt, stor kveita også. Så vi har jo sett store kveiter på sånn 60-70 kilo bare ligge inn på 8 meters dyp, ja. Der det er knallfin sand, og det er masse strøm. Så det er jo, du kan finne de litt her og der egentlig. Okay. Så fasiten vil jo aldri være noe særlig god. Nei. Nei, det er greit. Men du vil liksom ikke ha angrepet. Du vil at de skal komme opp på disse hyllene. Du begynner ikke, som du sier da, å kjøre ned på 100-150 meter og sånn. Nei, altså hvis det er, nå er det jo liksom, hvis det er fjellknauser og sånn der, så blir det fort litt vrint for kveita å ligge vertikalt opp der, ikke sant? Ja. Så det er liksom... ja, den vil opp og hyllene, ikke sant? Ja, sånn ja. Ja, altså vil de ligge i påvente da, om at det skal komme noe forbi den toppen. Og da kan de angripe, når det ligger helt i ro. Ja. Ok, så det vil du se etter. Så det betyr egentlig at den hylla her også da? Den også kan levere. Den kan også levere da, ikke sant? Mm, ja. Skjønner, skjønner. Så det er mange plasser som kan levere ganske bra også. Enkelte plasser leverer jo kjempe mye. Mens her vil det jo være kjempebratt, men så har du en svær hylle her da, ikke sant? På 100 meter. Men det er kanskje litt dypt igjen da. Her går det såpass mye slakt ned også, så jeg ville gått mer mot den til venstre der igjen. Den lille tuppen igjen. Den her? Ja, det, også, det kan jo også være litt sånn fint. Og så har du jo, du kan jo finne kveitene rundt topper også. Og da vil de gjerne ligge i kantene av toppene. Altså, hvis du er på Mørekysten, så er det jo gjerne en skaller, vi kaller det. Men rundt det ligger det også. Der ligger det kveite og venter. Og så har du i sund, altså strømsatte områder, ja. Så vil det også ligge kveite. Og her oppe hos oss, så kan jo kveite ligge hvor som helst. Altså, stor kveite, det er jo... overalt, men det er ikke sånn at det, hvis du legger deg på måfå en plass, så kan det dukke opp både 1, det kan dukke opp 10, det kan dukke opp 20 kveiter, men det er liksom ikke bankers da. Det er ofte det å leite seg fram til en vettig plass. Ja, det er veldig bra. Veldig bra. Ok, jeg bare sier igjen, folkens, der hjemme, dere... Jeg håper ikke det er jeg som må sitte og stille spørsmålene, for jeg tør å gjøre det, for jeg lærer noe, men dere må bare bombardere chatten her, altså. Det er det beste vi vet, for det liker vi. Det tåler vi. Ja, det gjør vi. Så, og jeg, dette er jo bare helt rått, jeg lærer masse, jeg. Knallbra. Ok, skal vi se litt på utstyret, da har vi sett litt på sånt, men... Og så har du jo drifting, og du har dead drops, jeg vet ikke helt, ja, hvordan vil du... Du kan jo dorge, eller trolle som det heter, og det er fint, fint godt norsk. Så, men du kan drifte, dorge, du kan spinnfiske etter kveita. Så det er mange muligheter. Og hvis det er lite drift, så kan jo spinnfiske eller jigging være det som trigger kveita. Ja. For hvis det henger et agn bare helt rolig, så du kan fort få kveita på det også. Men da er sjansen for å få noe på noe mer aktivt større da. Knallbra, ok. Nei, men da fikk vi litt rande om det. Sondre Dale spør, trenger tips til, vi begynner med et spørsmål, eller? Skal vi gjøre det? Ja, kjør på. Sondre sier, trenger tips til kveitefiske i fjorer? I fjorer, da, altså,
Det kommer jo an på hvor du bor igjen, men altså, ofte de er de samme, er det de hyllene eller de toppene. Gjerne en plass der du vet det kan stå mye små sei, eller at det dukker opp sild, eller at det pleier å tute mye forbi makrell. Men som sagt, hyller og topper har det som har vært mye fint på Møre, da. Ja. Jeg har jo fått litt kveite hjemme på Møre òg, og der har det vært ofte mellom to topper òg. Kan det være kjempebra. Så det er de ligger litt overalt, på både flata, på hyller, rundt topper, så sant bunnforholdet er rett. Og det trenger jo ikke bare være sand, det kan jo være stein med litt åpne sandsletter innimellom, altså noen små flekker bare. Også tang kan det jo være. Det finner vi jo mye av kveita på den tida her. Så er det jo der du vet det går rognkjeks òg. Det kan jo faktisk være plassen å leite nå. I mai når rognkjeks nyter, for da går jo kveita og vet på det. Og da er det mye tang. For å stille et motsatt spørsmål, da. Hva slags bunn er det du ikke liker? Eller var det dumt? Si det. Nei, altså det er jo ikke et dumt spørsmål. Men Men om vi har sånn sett flater? her altså sånn sett her oppe, så er det jo det er jo kveite overalt her oppe. Så her er det liksom litt sånn du kan ikke stå og si det at nei, den plassen her den liker jeg ikke, for der er det liksom stein, og der er det tare, der er det sand, og så, ikke sant. Så, men det er jo det å prøve og feile og se. Når du først treffer noe, da så prøve å lese av hva er det som gjorde at jeg nå traff. Var det fordi at det var sandbunn? Var det fordi at det var en topp med mye strøm? Var det fordi at det var sei der? Men så kan jo spørsmålet igjen være, hvorfor skal kveita bite på den ene seien eller silda du serverer, kontra de tusen som svømmer rundt der? Og da er det jo om å gjøre det at det skal jo se skada ut. For det er et lett bytte for kveita. Og en stor kveite vil jo i mine eller etter mine erfaringer, så ville kveite ta noe som er et lett bytte, da. Og det vil jo være en skada fisk. Ja. Men kveita har jo kreftene til å ta hva den vil, så det er jo den kan jo ta absolutt alt. Ok, men la oss hoppe rett inn i agna, da. Jeg så du viste en chad her nå i stad. Det er et par andre spørsmål, og jeg ser de har kommet i chatten, men de tar vi litt etterpå. Hva skal du ha i enden av snøret når du skal fiske kveite? Vi bruker mye Westin Antitwist. Knallflott lodd, med den egenskapen at du ikke skal henge deg opp i hovedlina. Så den er jo mer vekt på under enn den er oppå. Så her vil du jo se at den er mye tjukkere her nede. Han blir jo bare tjukkere oppover og nedover. Så den her vil bare gå ned sånn. Og da vil agnet og hovedlina holde seg vekk fra hverandre, da. Utenom det så er det jo shads i div, størrelser, farger, hva enn det skal være. Men match the hatch, det er jo det viktigste. Altså, er det sild der, prøv en sildeimitasjon. Er det sei, prøv en seiimitasjon. Så, men altså shads og agn, det er jo det for det meste går i. Du har lista opp en del baits her som du har som dine personlige favoritter. Eller bruker mye, i hvert fall. Ja, det er jo Crazy Daisy, og der bruker vi alt ifra den minste Crazy Daisy i 180 gram. Denne bruker vi til spinnfiske. Seiimitasjon, robocod. Funker som fy. Åssen fisker du den? For mye. Dette er når vi spinnfisker, så du kan jo bruke litt forskjellige teknikker. Jeg har hatt mye klaff på å bare hive ut, la det synke til bunn, og så sveive pent og rolig inn. Når da kveita, eller når du kjenner et napp, så må du ikke stoppe å sveive. Du må bare fortsette rolig helt til du føler at ok, nå er kroken i kjeften. Og da setter du jo tilslaget. Men du kan også jigge den innover og ta et par sveiv, og sånn at du er en 5, 6, 7, 8, 10 meter over bunn før du slipper ned igjen til bunn og fortsetter samme gangen, da. Og så har du cutbait, nevnte du. Det er jo disse her, gode saverskillene sine. Disse her også er jo knall. Litt stivere enn Crazy Daisy, men knallfine jigger. Og dette her er jo en sånn 270 grammer. Det er jo det vi liker best til kveita, da. Vi bruker sjelden over 400 gram, med mindre vi virkelig skal satse stor kveite. Så dette her er en flott jig til kveite fra alt fra
ja, si 7-8 kilo, som gjerne er rundt minstemål, og opp til en, ja, til 100 kilo, liksom, det kan jo skje. Ja. Så, men vi får mye kveit på sånn 20-30 og sånn, og rundt det da, på de her jiggene som er i den sizen der. Kjempebra. Og så har du skrevet opp sand eel. Sand eel, det også er jo spinnfiske. Selv så er jeg mest glad i den rosa. Den her er jo lovlig godt mye brukt. Dette er en rosa, en som har mistet mye av rosa farga si. Ja, det var det jeg skulle til å si om, er det fargeblien? den er godt brukt. Dette er jo den her 180 grams versjonen. Den nye. Den er jo også selvlysende. Så skulle du fiske litt dypt, men så er jo den her ganske så bra synlig nedi der. Så, og dette her er akkurat samme som med den minste Crazy Daisyen. Hiver ut, sveiver sakte inn. Gjerne på sånne områder med sand, der du vet det er tobis. Eller bare generelt, fordi at kveita vet at tobis, det er mat. Og en sånn tobis har den ingen problem med å ta. Ja. Mm. Sand eel, hvem er det som har den? Er det Savage Gear? Det er Savage Gear og Westin. Ja. Westin har Sandy Andy. Og det også er, det også fungerer. Meget bra. Ja. Og så har du Halle Bandit, det synes jeg var et kult navn. Den har ikke jeg, Crazy Daisy og de andre har jeg testet, men det der er, ja, ok. Ja, der har vi den. Her er kroken knekt, da den er brukt annen formål enn fiske. På grunn av noen som har sittet fast, men det er noe så. Dette her også er jo kjempegod jigger. Smal hale, så her blir det mye bevegelse. Det er ikke mye motstand i jiggen, for den er så flat. Så den her er jo utrolig fin å fiske med. Og her er det bare helt vanlig jigging, pent og rolig, ikke store jiggetak liksom, du skal ikke pilke med en svensk pilk. Dette her er forsiktig fiske, få den til å bevege seg litt sånn side til side, og få halen til å danse, og så fisk seg aktivt oppover i vannlaget. Kveita kan bite helt oppe båten. Kjempetips. Her kommer det et par lytterspørsmål. Vi kan ta den aller første. Først, Daniel André Halvorsen Høynes. Veldig bra, Daniel. Han har fått ei kveite på 157 kilo i fjor på J. Mm. Det er fin size. Det er respektabelt, det skal jeg være ærlig å si. Det er større enn min egen pers. Ja. Så det er en rå fisk. Det er jo drømmefisk deluxe. Kan du, Daniel, ta og putte den i chatten, eller? Får vi se et bilde av det? Er det liksom picture or it didn't happen? Det gleder vi oss til. Eller hashtag skittfiske.no på eventuelt Face eller Insta, så får vi plukke opp den. Men han nevner, stort sett all kveite jeg har fått har sittet fast på stingeren, eller ekstra kroken, bakers på jiggen. Og da, det er også et spørsmål som Terje Eliassen har. Bruker du stingerkroker på disse shadsa? Det gjør jeg. Det her er jo, den her har vi lekt litt med småkveite på. Fordi at når det er i sånne marsj-tider, så har vi mye små kveit som er oppe helt opp til båten, og de kan fly i skråget på båten, fordi båten er svart under og ser ut som en byttefiskstim. Men stinger bruker vi riktig nok sjeldent på så små shedder som det er, for det er en 270 grammer. Hvis jeg kjører en sånn storing, sånn dette her, så kan jeg finne på å bruke stinger, og da settes den rimelig langt bak i halen, typ det her. Ja. Og det er for å ikke ødelegge aksjonen i halen. Knallbra. Mm. Knallbra. Ok. Vi fortsetter. Dere må bare komme med spørsmål, folkens. Bare fortsett med det. La oss hoppe litt over på da stenger og sneller og liner og sånn. Ja. For å få opp disse svære pianoene, jeg vet ikke om folk ser det her, men du ligger jo her og bader med svær kveite, ser jeg. Ja, dette er jo rekorden som jeg har klart å få opp. Den er 75 kilo. Ja. Den ble tatt i fjor i mai, for ett år og 6 dager siden, hvis jeg ikke tar feil. Så det her var jo kjempeartig. Det var en knallbra dag, rett og slett. Så, og det var på ultralett utstyr. Vi har jo finnet ut at vi skal begynne å leke oss litt med sånn Prey Light-jiggere og sånn. Så her har vi da en Prey Light-jigger Spiral 180 gram. Og det er jo den som den kveita der har tatt på.
Ser ut som en helt vanlig haspelstang, ja. Det er trigger der, Bernt. Det er trigger der. Ja, men jeg tenkte tykkelsen. Ja, det stemmer. Det er jo en alvorlig myk stang. Mm. Men det som er deilig med å fiske med den stangen her, det er at ryggen den er her, inn til snella. Det er det eneste rygg som er. Ellers er stangen i full spenn. Så når du løfter en stor kveite, så vil det ikke være tungt med den her, for at du har løftekraften så tett inn på kroppen. Så når du bruker en Westin V6 for eksempel, som jeg har fisket mye med, så blir det mye tyngre å løfte en kveite på 40 kilo enn det var å løfte denne kveite på 75 på denne. Det er fordi at det blir litt framtungt på medium-fast stenger. Da. Skjønner. Og det her er en knallstang. Og hvis du da er på dette med stanglengder, fortell litt mer om type stenger du liker og vekter. Da. Du har jo skrevet noe her. Ja, altså 180 grammen, det er jo tilegnet til den her, eller tiltenkt spiral-jigeren. Men så er det sånn 200-500, 300-500, det blir jo nesten om en sånn 20-50 pund, så er det knall på fiskekveite. Men da liker jeg sånn medium-fast aksjon på stangen, at han er litt sensitiv i tuppen, ikke sånn alt for mye, og så bøyer han seg inn, men du har mye rygg å gå på. Så der er jo ryggen ganske langt ut igjen, og da blir det mer framtungt, men det tåler jo større fisk. Ja. Så det er det jeg pleier å bruke, og så er det jo gjerne 6-6,5 fot. Det synes jeg er en ypperlig lengde. Blir det noe lengre enn det, så blir det så framtungt at den blir fort sliten. Så jeg har drillet kveite på Antares en gang på 56 kilo, og rett etterpå en på 40. Det var lovlig tungt kontra Westin V6. Så jeg holder meg til de her 6-fot-stengene som er knallgode til nettopp dette formålet. Da. Veldig bra. Bare tar et lytterspørsmål til, holdt jeg på å si. Et seriespørsmål. Inge Louise spør, vil steinbit også bite på denne type jig? Ja, det hender at vi har fått kveite på sandhills, nei, steinbit på sandhills og andre jigger. Og når vi har fisket etter stor steinbit målrettet, så er jo det her, det er jo the way to go. Ha en stor trebbel i bakenden av jiggen, dunke det her i bunn, og bare vente, og løfte den litt opp fra bunn inn i og ned, så la den bare henge, og plutselig kjenner du bare at det blir et sånt lite sug, at det henger igjen, eller noe sånt. Og da må du jo sette tilslag ut av ville Niagara, slik at det sitter, for det er steinbiten jeg har i kjeften. Ja. Så vi fisker steinbiten med jigg, det gjør vi. Den stingeren, bare for å avslutte den før vi går over på sneller og liner på kveite. Den stingeren der, den ser litt hjemmelagd ut, men det finnes jo også ferdige stingere hvis man ikke lager dette hjemme, ikke sant? Det gjør det. Og det som er her da, det er jo bare at vi har kjøpt sånn kevlar-aktig tråd, og så har vi da en trebbel. Det her er jo en sånn 3-0-størrelse. Så den er jo relativt liten når du tenker til kveita, men dette er dug til steinbitt, og det duger til kveita også. Så, og dette er sånn som vi lager selv, for vi fisker jo mye, og hvis vi skal kjøpe ferdig da hver gang, så blir det fort dyrt. Ja. Så, men enkelt er å kjøpe ferdig. Per nå så vet ikke jeg om noen ferdige rigger som jeg kunne tenkt meg å ha brukt. Spro vet jeg har en, altså Vigler har en luring som har fungert fint, som de har til Nordkvinne sin jigger. Men, og den bruker jeg jo litt. Men det er vel eneste jeg vet om per nå. Veldig bra. Ok, du, da hopper vi videre. Skal vi se. Valg av stenger. Valg av stenger, ja. Fortell litt om det. Ja, nei, sneller er vel på, eller er vi på? Det er hip som happ. Kan ta stenger først. Ja. Hvis man har lyst til å gjøre det litt billig, og budsjettet ikke er så alvorlig høyt, så er Hurricane kveite en god nok stang. Den koster 7,99 hos dere, er det ikke det, Bernt? Ja, jeg husker ikke helt i farta jeg nå, men ja. Rimelig rett på rundt der. Knallgod stang til prisen. Fungerer som fy.
Og så kan man også sette på en Pen Fathom snelle, så har du en stang, eller et stangsett til 3000 kroner, og det er jo godt nok. Og Pen Fathom er jo ofte på kampanjetilbud også, så det er jo egentlig ganske greit. Ja. Ellers så er det, for min smak, så er Westin V4, det er prishakket opp igjen. Knallgod stang, og den koster vel rundt 1900 et eller annet. V6 er noe dyrere. Det også er jo en knallgod stang som jeg bruker mye. Det er den som har blitt brukt desidert mest frem til nå. Og den ligger vel på en 3600 eller 4000, tror jeg. Så det er ganske høyt pris opp der, da. Det kan du jo se der. Men Daiwa Kensaki, nok et sånt enkelt, litt billigere alternativ. Med god nok rygg. Og da er det også 30-50 pund på den Kensaki-en. Knallgod stang til rundt 1200 kroner. Og så har vi disse her Prey Light-jiggerne til kastefiske og til det lette fiske. Men skal han bruke de lette stengene, så må han vite hva han driver med. Det er ikke bare å løfte høyt opp og high-sticke det, for da knekker det. Det vil alle stenger gjøre hvis man high-sticker. Ja. Så ellers så kan vi jo gå over på snelle. Pen Fathom. Det er vel kanskje det billigste alternativet vi har her nå. Knallgod snelle, spakbrems, som er det desidert beste når man skal drive og fiske med sirkelkrok, sånn som vi gjør her, for å fiske bærekraftig og slippe ut fisk. Og dette her fungerer bare med at bremsen skal være så svak, at fisken bare kan ta agnet og svømme uten så mye motstand. Og når fisken har kjent kroken, så setter den så høy fart at du hører det på snella, og da strammer man bare til. Gjør man dette med stjernebrem, så er det litt mer komplisert. Prey Winder, det er jo litt dyrere igjen, men kjempegod sneller. Og jeg er jo veldig glad i sånne narrow jigging sneller omtrent. Litt sånn som den der jeg har her. Veldig smal spole på. Fingeren dekker jo halvparten av, ja, litt over halvparten av snella sin åpning. Og innpå her så får man jo 300 meter, mer enn nok, med 0,28 Daiwa J-Blade. Så jo lettere en kan gjøre det, jo artigere blir det her. Og hvis du skal stå og jobbe med det her en hel dag, så vil du ha noe som er lett, og lite, og hendig. Så Prey Winder i en narrow-type, knallfint, sammen med Fathomen. Og det samme gjelder Daiwa Saltist. Saltisten har jeg ikke prisen på i huet, men det... Det er også en knallgod snelle til dette formålet. Knallbra, knallbra. Mm. Kjører vi sneller som siste punkt. Vi må komme oss videre her. Vi har vel allerede kjørt innom der, så nå er det line. Ja, det er line. Det var det jeg mente. Beklager. Så når jeg sitter i chatten samtidig, vet du, så det blir mange ord for en gammel mann. Ja, ja. Ja, line, der er jo jeg blitt helt frelst av Daiwa J-Blade. Grunnet det av at når vi fisker etter kveit, så har vi jo ekkoloddet på hele tiden. Og hvis vi ser at ok, nå er det en kveit på 10 meter og det er 40 meter dypt, så slipper vi bare altså en fargekode ut og kan treffe den midt i panna med en sandeel eller en annen type jig, cutbait, hva den skal være, og begynner å jigge foran nesa på den. Og da tar de ganske fort, altså. Ja. Så sant de er i hugget, og det pleier de som regel å være når de går så høyt. Og der bruker jeg 0,28, eller du kan gå for 0,32. Men 0,28 har vi landet gedigen fisk på her, så det er mer enn nok. Samme Sufix Advanced, det også er jo knall line til å fiske med, sånn som all line skal være. Ja. Men som sagt, jeg har blitt veldig frelst av Daiwa J-Blade, av den grunnen at jeg kan ha fargekoder, så jeg vet hvor dypt dette går, eller... om fisken står høyt, så kan jeg bare slippe rett ned i trynet på det. For et punkt der som du kom inn på der, du bruker jo ikke lineteller, og det er jo noe du Nei. Sier fy-fy til på kveitefiske. Ja, jeg styrer unna linefører, og jeg styrer unna stjernebrems for det meste. Ja. Det kommer jo an på hva jeg skal fiske, selvfølgelig. Men linefører, det er jo en ting som kan gå gærent. Og hvis en snelle går ad undas mens man er ute og fisker, så er det utrolig kjipt hvis ikke man har en til. Så for vår del
så hadde det sikkert ikke vært et problem. Vi har jo masse sneller som vi tar med ut hele tiden, fordi at det plutselig så er det et eller annet som skjer. Lina ryker av enten stein eller hva det enn skal være, kommer bort til skrog, propellen, uansett. Så vi har alltid med oss flere sneller, og det er ikke sikkert alle pleier å ha med seg. Så jeg vil egentlig bare helt styrt unna linefører til kveitfiske, torskfiske, spesielt i nord, på grunn av størrelsen, og generelt ellers. Dette her må legge seg til en vane på sneller uten linefører, det er ganske enkelt. Der er det bare å holde tommeren på lina mens den sveiver, og gjerne enden på stangen oppe under armen, og så sveiver mens du holder sånn. Da får du festet lina og ført den med tommeren bare. Og det fungerer akkurat like bra som en linefører. Kjempebra, kjempebra. Jeg tenker vi tar og ser på en kveitevideo til når vi avslutter kveitetema her, før vi skal gå videre til en fantastisk annen fisk her. Vi bare se på denne. Hva skjer her da? Her er du, det her er jo den der på 75, i midnattssol i Nord-Norge, vindstille, klokka er 2 om natta. Men det du ser der nå på stanga, det er en hoderistning. Det kan ofte avsløre at nå er det en fin fisk på gang, altså typ 30, 40, 50, 60 kilo, ikke sant? En hoderistning, det er jo pornoen under hele fisket. Og da er det veldig viktig å ikke ha en stang som er stokke stiv, for da kan du fort miste krokfestet. Så, nei, det der er jo den ultralette stangen, så her ville jo ikke krokfestet glippe med mindre han hadde sittet dårlig. Men dette er jo en mulighet for kveita å røkke pilken ut, at hvis du har en stiv stang, så kan du den bare slenge til, og så ryker enten overleppa eller hva det skal være, og så er fisken løs. Og det å miste drømmefisken, det er ikke noe kjekt. Og her kommer jo dyret. Og så den jo så vidt. Ja, der kom den. Herlig. Veldig bra. Da hopper vi videre i artsverden, folkens. Vi har da tatt for oss kveita i all sin prakt. Det var ikke så mange spørsmål til det. Men håper dere plukket opp noen tips der. Men det er masse annen god fisk, og ikke minst matfisk også. Her kommer en av mine favoritter. Jeg vet at det er mange som ikke synes det der er noe særlig fisk, men jeg skal fortelle dere en ting. Lange i asiatisk mat, det er helt fantastisk god matfisk. Her har du en brutal lange, og her var du ikke gamle karen, Daniel. Du er ikke gammel nå heller, men hvis vi ser... Dette er jo det vi kaller mitt stjerneår, da det begynte å skje ting. Ja. Dette var i 2018, sikkert er feil. Så det var vel rett før jeg fylte 18, faktisk. Og her er jo 1. januar. Vi hadde sittet på nyttårsaften og pratet om, skal vi ut og prøve stor lange? Vi hadde jo ikke fisket stor lange i fjorden før, men vi hadde fått et par på 20 under lysingfisk og litt sånn da. Så da tenkte vi prøver der, litt lenger ned, mot dypet. Det går rimelig bratt ned, og der lå de. Der var jo første fisken vi fikk på turen, på 1,38 kilo. Så det her er jo en knallfisk, en drømmefisk, som jeg aldri trodde jeg skulle slå rekorden min på. Men det viste seg å bli flere over 30 kilo. Så dette her var vel kanskje en av mine beste fiskeår, uten tvil. Ja, det er dette her er jo en drømmefisk som mange jager etter, som kanskje bruker lang, lang tid på å få. Uff. Veldig bra. Skal vi ta og hoppe litt inn i kartet og se på hvor finner vi langa? Det kan vi gjøre. For da har vi Vi kan starte på den øverste, vi. Dette er jo fjordfisket lange, og nå... De som bor i nærheten av denne plassen her, vær så god, fisk. Dette er grovplassene. Så her er det bare å fiske med måte i alle fall. Ikke fisk for mye, ikke ta for mye. Prøv å få en storing. Kos dere. Så får vi bare se. Er vi på nummer 3? Er det der vi skal starte? Vi er på nødvendig sted, ja. Bare zoome helt inn. Skal vi se. Der er vi. Zoom enda nærmere inn. Her er det... rimelig grunt oppå den der varden som er der. Og rundt den så er det ekstremt mye korall. Det er stupratt. Det er liksom bare 100 meter ned til 250 meter fra 2 meters dybde, liksom. Og det er jo en sånn plass som ofte er bankers, da. Altså,
mye stein, det bratte kanter som langa kan gjemme seg i, altså det korall som langa ofte koser seg i. Og imellom der så bor det jo også brosme, det bor jo blålange når du er på Vestlandsfjorden i alle fall. Og det her er jo noe av det artigste jeg vet, det er langefiske også. Og her er det jo om å gjøre fisk med agn da, det er det som er tingen. Men når du skal finne de her plassene, så er det jo utrolig mye forskjellig. Ute i havet så har det vært frittliggende topper på alt fra 80 meter til 150 meters topper som lange har stått på. Og vi kan snakke grov fisk, og gjerne da spesielt ute i alt fra februar ut til mai. Kanskje til og med senere, noen gyter jo senere enn andre igjen, ja. Men februar til mai er jo en god tid å fiske der på, når de har 8-10 kilo rogn i magen liksom. Så frittliggende topper, bratte kanter, ellers så har vi det punktet helt nederst til høyre der, Bernt. Dette er jo grovplassen. Deluxe. Utenfor det her så er det er ikke noe spesielt å se her liksom. Men utenfor her så er det 500 meter dypt mot høyre. Så der er det jo ekstremt dypt. Det er litt korall, og når vi har sett på skyggerelief-kart så har vi sett at det er litt stein nord for det punktet der det er lange der, det ytterste. Så det at jeg har treffet de utpå der, det er jo ren mudderbakke, en slak mudderbakke før du stuper ned. Og der har vi finnet de desidert største langene vi har fått da. Så, og der går de og beiter på små lysing av alle ting. Kolmule, vassil. Og den plassen her har levert så mye stor fisk. Og det er et eller annet som skjer der. For det er en gyteplass. Vi får ingen lange der som er vettig av size når det kommer ut i juli, juli, august, september. Men med en gang vi begynner å komme inn i januar, februar, mars, april, da skjer det ting ut på der. Ja, knallbra. Vet du hva? Jeg har en liten overraskelse her nå, vet du. Jeg fikk nemlig tak i det bildet til Daniel André på den kveita på 157. Mm. Vi må jo, selv om han ligger i grusen her, vi må jo vise den. Skal vi se om du ser den nå. Nei, det gjør du jo ikke. Skal vi se. Et lite øyeblikk her nå. Der kom den. Ja, stemmer. Den der så jeg. Det der er jo en grom fisk. Så... Og denne her, hvis ikke jeg husker helt feil, så ble det vel nevnt at den ble sluppet ut igjen. Og jeg husker jeg snakket med vedkommende, faktisk. For når han fikk den. Ja. Og det her er jo en drømmefisk, uten tvil. Se på den fisken. Det er svær fisk. Ja, det er svær fisk. Oi, oi, oi. Nei, men gratis. Vet du hva? Vi kunne hylle deg i en evighet, men vi må hoppe videre. Fantastisk, Daniel. Knallbra hvis andre har bilder. Poste på Instagram, hashtag skittfiske.no, så tar vi dem inn i sendinga. Knallbra. Da har vi sett litt randet på, vi har sett litt randet på hvordan du finner langa. Et spørsmål her fra Stefan. Tips til å ikke sette seg fast i korall, und so weiter. Åh, korall, det kan jo variere så utrolig i høyde. Noen er jo ekstremt høye, mens andre er lave eller små klumpete koraller. Så også om man ikke skal sette seg fast, det blir jo alternativt å ikke kjøre et slep, men kjøre paternostertakkel. Sånn som det er Søvik Natural 002 fra Søvik. Funker kjempebra. Der har du paternoster med to kroker i 10-0. Der kan du kjøre på agnet sånn som vi. Gjerne med makrell eller sild. Fet fisk. Og da unngår du mer eller mindre korall. Men ikke nødvendigvis, det kommer jo an på om du fisker i en bratt kant eller hvor høyt korallen stikker. Vi har jo en plass her ute på Sørøya der korallen stikker 15 meter opp, og det er jo helt ekstremt. Så der sleiter vi jo mye sist vi var der. Veldig bra. Da hopper vi videre. Skal vi ta og se om vi klarer den der. Der, ja. Du sier her at nå er du over på
agnfiske og ikke, ja, ikke baits lenger. Du ser, man ser jo altså, man ser jo de her NSA-gutta i Lofoten-området, de har jo fått svære langer på jigg på Helgelandskysten eller Lofoten, eller hvor det var, det husker jeg ikke. Men de tar jigg, men skal vi gå målrettet etter stor lange, så har agn vært det desidert beste for min del i hvert fall. Og det er sjeldent jeg fisker med jigg på 200 meters dyp. Det tror jeg blir litt slitsomt i lengden. Veldig bra. Så, Og stenger veldig fort. Ikke, kanskje ikke så ja. Mye tid som vi brukte på kveita, for hvis vi skal komme oss gjennom her. Stanglengde, 7 fot 6, medium fast aksjon, pilkevekt på 30-50 pund. Og der kommer jo mine favorittstenger til dype fram. Det er jo Shimano Antares og Shimano Aspire, som er storebroren til Antares igjen. Den nye storebroren. Knallgod stenger, sensitive tupper. Disse store langene har ikke nappet hardt de gangene jeg har fått dem. De litt mindre på 15-25 ish, de har vært litt mer hardhente. Mens de store ruggene på 30 pluss, de har vært veldig rolig og forsiktig. Så jeg har trodd, flere ganger trodd at det bare er småhai, men så var det en storing. Så det er knallgod stenger til formålet. Dypvannsfisker, rett og slett. Ellers så er Penn Regiment 20-60 pund, eller Daiwa Kunsaki 30-50 pund, også knallgod stenger til dette. Mye god rygg, sånn halvsensitiv typ, men det duger. Line, der har vi Daiwa J-Braid igjen. 0,28-0,32, eller Spider-Wire 0,25. Det har vært knallbra. Knallbra, knallbra. Og nå er vi jo tilbake på den paternosteren som du nevnte i sted, faktisk. Ja, det er jo, dette er jo den paternoster-taklet som jeg snakket om. Søvik Natural Bait 0,02. Og her har vi jo selvlysende blekksprutter, store kroker, selvlysende slange. Dette taklet her er 10 meter langt, eller 11. Så her får du fiske mye av vannlaget, og langa står ikke nødvendigvis bare på bunn. Du kan også gå litt pelagisk og jakte. Så det vil si at du kan gå 10, 15, 20, 30 meter over bunn, og herje etter vassil eller kolmule, eller det som skulle gå pelagisk. Hva er det du, så, hva er det du agner med på dette paternosterna? Lange er jo ikke kresen. Du kan jo bruke hva enn du vil, egentlig. Men sill eller makrell har vært knallbra. Ja. Så, men jeg kjører sjeldent filet. Jeg kjører gjerne hel fisk. Så hel eller halv. Da er det kroke i snutepartiet på makrellen, som har vært desidert beste, for den holder bedre på kroken enn sill. Og så kappe makrellen på tvers på midten, sånn at den blir litt sånn skråaktig. Da kommer det mye lukt ut. Veldig bra. Så det jeg ser vi klarte å gjøre, var å hoppe over snellene der. Da hopper vi tilbake igjen. Man. Der har vi jo, for å fiske dypt, så må du ha en snelle som tåler mye blyvekt. Det kommer jo an på hvor mye strøm du har i området ditt. Da. Men Penn Fathom har jeg brukt mye. Knallgod snelle med to gir. Selv så bruker jeg ikke de her to girsfunksjonene noe særlig. Fordi jeg føler jeg mister mye kontakt med fisken. Alt blir for lett. Penn International fungerer knallgodt. Det er et dyr snelle igjen. Samme som Shimano Talika, dyre snelle, og Shimano Tiagra. Men dette holder jo i all evighet. Så det er mine beste tips til snelle da, når du skal begynne å fiske det der. Og spesielt når du skal fiske dypt. Knallbra. Da hopper vi videre til lysing. Det er jo en kul fisk da. Mille måne. Det er en utrolig artig fisk å fiske etter. Og spesielt gytetida på Møre, så er den i juni, juli, og kanskje det henger noen igjen i slutten av, nei, starten og midten av august. Så, men det her er jo om å få de feiteste dyra, de lengste dyra, og virkelig se en fisk med mye tenner som tar hardt. Ja. Jeg har aldri spist det, men jeg har hørt det er en god matfisk også.
Åh, det er knallgodt. Og når du først finner plassen, så er det så mye lysing at det bugner jo. Så du må etter hvert på et tidspunkt bare gi deg fordi at du får for mye. Og for ikke ødelegge plassen også, selvfølgelig. Fisk forsiktig liksom, sånn at man ikke ødelegger. Ja. Vi skal se litt rande på et kartutsnitt her da, på lysingen. Skal vi ikke det? Jo. Skal vi se om vi klarer å gjøre slik leis. Der har vi jo den i midten der. Eneren. Eneren. Langs hele det området her. Litt spesielt på Møre. Vi får lysingen fra 30 meter og helt, altså vi får enda grønnere også. Men 30 meter og ned til 152-300 meter. De er jo nesten overalt nå. Men det området der, alt fra 70 meter og ned til 140, har levert kjempegodt på hele den der flata som er der. Hvis man tegner en firkant på eller rundt den der punkt 1 der, så kan du tegne rimelig langt oppå. Men ok, for en som skal liksom da reise noen timer og dra til et nytt sted og prøve å liksom finne en sånn lysingplass, hva er det du ser etter hvis du ikke vet at det og det er en bra... Eneste jeg ser her er at det er jo en litt sånn slak nedoverbakke egentlig. Det er nøkkelordet, har det vært for meg i alle fall. En slak nedover, slak bakke med mudder, eller kan det være, selvfølgelig være litt fine sedimenter også, men mudder har vært det beste altså. Ja. Så for lysingen kan jo fint ligge på bunnen og bare vente på at det skal komme noe bytte. Og den eter jo alt den kommer over, så lenge det er plass til i kjeften. Veldig. Så, ok, så slake bakker, mudder, men den kan også gå pelagisk, kan den ikke det? Det kan den. Og det som er veldig artig er når vi fisker sånn litt tidlig på sommeren, før det begynner å bli lyst liksom nesten hele døgnet, sånn som når jeg fisker på Møre, så har det vært sånn at når det begynner å mørkne, da begynner man å se litt fart på ekkoloddet, at fisken stiger. Og da kan du få de bare 30-40 meter under båten, og det er jo knallartig. Så, og det er gjerne stor fisk også. Her kommer det et bra spørsmål fra Stein Koksvik. Hvordan vet du at det er steinbunn og ikke mudder? Du ser, eller ikke? Når du fisker med multifilament, så er det et såpass stivt snøre, at hvis du kobler et lodd, for eksempel, hvis du bare skal gå ut og teste, så bare fast i lina, senker deg til bunn, kjenner at, ok, her er det knallhardt, og line eller loddet spretter liksom bortover. Når du kjenner at det hakker flere ganger, så er det gjerne stein. Dersom det er sand, så kan det også være ganske hardt, for sanda vil jo ligge ganske kompakt enkelte steder. Men da vil det ikke hakke seg bortover. Kjempepoeng. Og mudder, da sklir du litt nedi. Ja, mudder, da kjenner du at det henger litt igjen når du løfter. Knallbra. Mm. Veldig bra. Ok, da fortsetter vi på... Vi fortsetter på den. Da har vi sett på det. La oss hoppe videre inn i lysingverden med utstyret som man skal ha for å ta det her. Mm. Igjen så er det da... Ja, altså, stanglengden her kan jo være litt kortere da, selvfølgelig. Det er jo preferanser. Men det er organisk agn, altså makrell eller sild. Det beste har vært gigantisk sild på sånn 600 gram-ish. Når du kjøper det fra et fiskemottak eller et eller annet. Og det er knallbra. Og da bruker jeg ofte havfiskebom med tandemslep. Altså det vil si en stor single catfish-krok. Og sånn den. I 10-0. Også en treble i 3-0-4-0 bak. Og her kan du jo kjøre på med så mye selvlysende og lysende dildal du bare har lyst på. For lysingen er glad i lys. Det ligger i navnet. Eller så har vi også Søvik Natural Bait igjen. Her er det både lys, det er slange, det er blekksprut, det er dobbelt krok her. Og her på en sånn type, et sånn type slep så vil jeg kjøre filet. Men sånn som jeg kjører det, så er det en treble og en stor singelkrok. Og da singelkroken helt fremme i snuta på fisken, og trebelen bak i halen. Og dette kan du feste med en gummistrikk bak på trebelen, bare sånn at det holder seg fast. For du kommer til å ha mange napp i løpet av en lysingtur. Og agnet blir jo perforert etter 5 minutter, så det er jo
Det er viktig å feste den treblekroken godt, enten med surretråd eller gummistrikk. Herlig. Og gummistrikken kan du ofte få opp igjen nå. Vi ser. Vi hopper litt tilbake igjen til da sneller og slikt i samme serien. Ja. Eller stengene da, for å oppsummere dem. Stenger, der har jeg hatt en spesiell favoritt til nå. Den står ikke her nå, men det er Okuma sin Andros 2. Dessverre ute av produksjon, men en knallgod stang. Og den var 6 fot, hvis ikke jeg husker helt feil. Ellers så kan du bruke litt forskjellig. 7 fot 6 kan bli noe langt, men du har en sensitiv stang, så er lysingen forsiktig, sånn som man også kan være, så kjenner du det godt. Pilkevekt, her kan du kjøre 30-50 pund. Du kan også kjøre ultralett, sånn som Prey Light Tiger Spiral. Det har mer enn nok rygg til å sette tilslag der. Og stangvalg kan jo være det samme som på lange, for all del. Og så kommer, da kommer det an på hvor dyrt hun har lyst til å gjøre det igjen. Daiwa Kensaki, funker fjell. Kraftig stang, mye rygg. Samme med de andre, men de andre er litt kvassere i pris. Snelle, Pen Fathom eller Prey Winder. Begge gjerne narrow spool, sånn som jeg liker det. Eller så kjører du ditt eget løp og kjører videre sneller. Det kommer an på hvor mye linje du har lyst til å ha på. Men på en narrow snelle så får du gjerne mer enn nok line så lenge du har 0,28 eller 0,32. Og lysingen, det er gjerne bare en 70-80 meter og ned til 140-50-60. De kan jo stå litt overalt. Så det er viktig å bare ha litt line på snella, og så er egentlig alt greit. Snella tåler som regel det meste av vekt. Knallbra. Og Line, du er fortsatt på J-Braden til Daiwa, ser vi. Ja, og Spider-Man. Ja. Det har fungert knall, så jeg holder meg til det jeg vant til. Veldig bra. Ok. Da er vi over på... Dette er jo ikke en liten fisk, dette heller, Daniel. Nei, det... Uff. Jeg skal ikke si at det er en liten fisk, nei. Dette er jo en knallfin torsk i full gytemodus her på Sørøya. I lovlig dritvær. Det som var så spesielt med det der, da, det var jo at vi kunne kikkfiske de her luringene her. For i fjor så var det så sinnssykt mye torsk inni Breivikfjorden her på Sørøya. Så vi sto i båten og kikket ned. Vi kunne selektere fisk på 10, 30, 20 eller 20, 30 kilo, liksom. Vi kunne stå og velge, ok, du vil ta den, ja. Nei, der kommer det en liten, en flekk opp på jiggen litt, og så slipp ned igjen til den store. Og sånn holdt vi på. Helt frem til vi begynte å se at det ble blodrødt på 30 meters dyp. Og det var jo 15 meter under stimen. Så det å komme seg gjennom all den torsken, det var vrint. Men når det gikk, så fikk vi først en på 31,8. Nei, 30,8. Og så fikk vi den der på 33,5. Så fikk vi mange, mange over 25. Så dette her er jo en drømmefisk på en drømmedag, rett og slett. Hvis man ser bort ifra været, da, vel å merke. Fantastisk. Avslutningsvis, William lurte på hvor langt nord finner man lysing? Den må vi huske å svare på. Du finner den jo. Det er mye lysing i Trondheimsområdet, eller Trøndelagsområdet. Om det er lysing i Nordland, det kan sikkert forekomme, men det tror jeg ikke er mye. Så lysingen, den finner du gjerne hele veien inn i Oslofjorden, men da i Oslofjorden og på Sørlandet, så er det gjerne små eksemplarer. Mens når du nærmer deg Haugesund, Bergen, eller kanskje til og med Stavanger, og Møre, Trøndelag, så begynner vi å snakke litt mer size på de. Så det blir jo tatt store lysinger nede i Langesund også, men det er ikke mye. Veldig bra. Ok, hvor finner vi torsken da? Ja, det er kanskje et rart spørsmål. Ja, dette her er jo litt spesielt det vi har her oppe i nord. For her er det jo torsk overalt. Så man står liksom hele året og gleder seg til fisketorsk. Når den kommer dit og har fisket torsk i 3 uker i strekk, så begynner den å bli lovlig lei da.
Men det er utrolig artig når det først smeller på en storring, da. Så torsken, den finner vi jo tidlig på sesongen, så finner vi den helt ytterst i kanten mot det dype. Og da er det liksom snakk om 120 meter og opp til en 80. Og da snakker vi om dybda på bunn. Det er mye fisk som samler seg når torsken skal gyte. Og det er jo det vi egentlig går for her nå, det er gytefisken. Og fisken kan jo stå 30 meter oppover fra bunn. Og de største eksemplarene som har mest mulig rogn, de vil nesten alltid stå over stimen på grunn av trykk og på grunn av mengde rogn de har i magen. De vil helst ikke dykke så langt ned, for det blir tungt for dem, og det blir mye å jobbe med, ikke sant? Så stortorsken, den finner vi helt oppi over stimen. Mens det kan dukke opp torsk i midten av stimen også, som er stor, men da må du drasse opp mye smått. Ja. Ellers er det å finne torsk langs topper, kanter, søkk i terrenget, og der er det nesten ikke noe fasit på bunnforhold her oppe. For her vil jo, de vil jo svømme over mudder, de vil svømme over stein, all fisken skal inn i fjorden og gyte. Så her finner du de over hele området. Og det er det som er litt kult. Mens på Møre så har det vært topper, og på siden eller på starten av kanter og litt ned i siden. Så det har vært litt forskjellig, og vært litt av en overgang å gå fra torskefiske på Møre opp til Sørøya. Det er noe helt eget. Veldig bra. Hvordan får du det når du har funnet stedet? Ja, agn det bruker vi jo aldri på stor torsk. Der bruker vi jigger. Store, store jigger. For vi skal selektere stor fisk. Eller vi skal selektere små fisk vekk. Og favoritten, uten tvil, er jo Crazy Daisy Robocod. Eller fargen Rainbow. Eller fargen Headlight. Og når vi er ute og fisker, så har vi med oss 17 nye jigger i forpakninger, fordi man kan slite. Og da er det store jigger på 400 gram eller større. Big Bob, det fungerer. Jeg har ikke vært så fan av det treble-systemet de har, men du får mye stor fisk på Big Bob også. Så ellers er det jo Crazy Day sin i 400 gram som har levert særdeles best. Cutbait også, det fungerer godt, men jeg liker Crazy Day sin bedre fordi den har litt mykere hale. Det er lettere for torsken å inhalere det her. Kan ikke du vise den cutbaiten igjen? Cutbaiten, skal vi se. Nå har ikke en sånn... jo, det har jeg selvfølgelig. Nå har jeg en storing her. 460 gram Deceiving Burbot. Det er jo en utgått modell det her også. Men her har vi jo en cutbait. Og så kan vi også finne fram en sånn vestinen. Halen er jo bra mye mykere enn den andre. Ja. Så dette her har vært en knallgig. Den er godt brukt, mye bitemerker. Men kroken på Westin sin jigger synes jeg er bedre enn de på Savage Kill sine. Men det viktigste er at når du jigger med det greia der, små og store bevegelser har ingenting å si, torsken tar uansett. Og så når han tar det greia der, som er såpass stort, gi det litt tid, kjenn at det begynner å dra nedover. Når fisken begynner å svømme av gårde med der, eller når det ikke er noe vekt i andre enden av lina, så sett tilslaget. Og det skal sitte godt, og det er bare å ha passelig brems, sånn at fisken kan rase ut hvis han vil. Så, men helt, helt sikkert, Westin Crazy Daisy, det har vært det beste for vår del. Knallbra, og så er vi over på stenger og sneller og liner. Det går vel litt i det ja. Man har investert i fra før. Da er vi tilbake på det vi har brukt til kveita. 6 fot og til 6,5 medium fast aksjon, samme pilkevekta, 300-500 gram. Og da er jo også, da er vi tilbake på Westin V4, V6, Hurricane Kveite, Kensaki,
Prey lightjiger har vi også brukt litt, men da ikke med så store jiger. Da har vi brukt de her 270-grammerne når vi skal leke oss litt med torsken, da. Men for det meste når vi er ute og fisker torsk, så er det jo den store vi vil ha. Så da bruker vi de største jigene som er, og bruker litt stivere stenger. Så Westin V6 og V4, det har vært med på hver eneste tur. Knallbra. Så ellers er det jo sneller igjen. Og jeg er fortsatt på dette med narrow spool sneller. Sånn som den gode jeg har vist fram en del ganger her nå. Den her er Max Hell-snella her. Prey Winder og sånn, det minner jo veldig om det samme. Det er jigging-sneller omtrent, når de blir så narrow spooled. Og det er knall. Dette er det vi liker. Og det skal være så lett som mulig, for når du skal stå og jigge en hel dag, du pumper opp 1 tonn med fisk, så skal det ikke være for tungt det utstyret du bruker. Så lette stenger, lette sneller, og narrow spool, det har vært tingen for min del. Ja. Og liner er vi fortsatt på det samme. Ja. Og så skal vi over på min store fascinasjon. Ja, din store fascinasjon. Vi skal se litt på det nydelige bildet der. Det er jo ikke alle i Norge som har vært borte i sånne fisk. Det er jo litt sånn utilgjengelig for hver og enkeltmann som ikke har lyst til å fiske på 300-400 meters dyp. Så for de som ikke vil fiske det, så forstår jeg det godt. Det er tungt å drive og sveive opp og ned og agnskifte her og der. Og sør for Finnmark så begynner det å bli litt slimål. Så en blir jo fort lei av å fiske med agn etter det greiene. Men dette er jo en stor glede for meg å fiske. Uff. Ta smatt litt rann på den, mens vi svarer på William Rydland sin spørsmål. Hvor mange arter har du nå, Daniel? Hvor mange har du fanget? God dagen, William. Ja, det er nå, per dags dato, så er det 132. Men jeg har noen stygge planer om å satse litt i løpet av sommeren på de artene jeg vet er sånn i kjøreavstand herfra, der jeg ikke må bruke 4 døgn på å kjøre sørover, liksom. Så, og vi skal jo satse mye nytt her på Sørøya også. Så per nå, 132. Årsmål på, vi kan være så fæle å si 140, da. Prøve oss på det. Det er frekt. Det er frekt. Ja, det er bra. Etter det, da kan den begynne å roe seg veldig. Det er veldig bra. Dere må følge Species Hunter Norway på Instagram. Der blir det lagt ut når det skjer ting. Skal legge ut lenka jeg i chatten etterpå. Det er knallbra. Men du, over til denne skata. Det finnes jo flere typer skater. Til og med jeg har jo fisket skate. Jeg har vært i Løgnenfjorden på NM i isfiske et par år. Foruten å være den som fikk sjørett, så den eneste som fikk sjørett, så klarte jeg også å dra opp noen piggskater, var vel det da. De er jo litt mindre. Ja. Men jævlig artig. Utrolig kule fisker, da. Ja, de er så søte, og det er jo nesten så du får vondt når du snur på dem, for de står jo og smiler, disse skatene. Men veldig, veldig kule. Det er jo en rocke, det er jo en stingray. I England så er jo dette her også anerkjent som en kjempesportsfisk, en ordentlig troféfisk. Og de har jo noen skater der ute som er svære, som flygel, som de fisker opp. Det er litt sånn, jeg tror vel han River Monsters var ute og fisk og jakta på de store skatene utenfor England, hvis jeg ikke tar helt feil. Han Jeremy Wade, han har jo vært så heldig at han har fått både storskate, svartskate, spissskate og Gud vet. Ja. Så han er jo en av de få som har svartskate og storskate på lista si, for å si det sånn. Men du havner der du også, du havner der du også. Fortell oss nå litt mer om skatefiske, Daniel. Ja, her så er det jo, det er dypt fiske det foregår på. På Vestlandet, på Møre, så dukker jo spissskaten opp rimelig grunt, kan dukke opp. Selv om den plassen der, den er litt dypere. Det er alt fra 260 meter og ned til 315. Og her går det en sånn slak bakke.
på denne plassen så ligger de på den, i den slake bakken. Vi har ikke fått noe særlig ut på flata i den renna som går mot vest. Men i bakken der så står det mye spissgate. Det er også mye slimål, i motsetning til her i nord. Her så kan du jo fiske i 10 timer, og hver eneste oppsveiv så er det et svær slimklatt på kroken. Det er jo ikke like trivelig, men når du først får den der gode, fine skata, så er det jo verdt det. Så, men slake bakker, ellers så har vi også flater og andre plasser igjen. Og vi er på mudder igjen, er vi ikke det? Jo, mudder og leire. Det har vært både skate på alle de delene da. Mm. Men vi har fått spissgate på den plassen her på 300 meter, og vi har fått det på 80 meter og 60 meter litt lenger inn i fjorden. Og under gytinga til spissgata så har vi også finnet de helt oppi på sånn 110, der vi kan få flere på 110 meters dyp, liksom 100 meter. Mens når jeg går målrettet etter spiss på tidlig sommer eller sommer bare når jeg skal ut og kose meg, så er det 300 meter i alle fall etter spissgata da. Sånn sirkus. Ja. Og her er det er jo agn vi bruker. Mens her oppe i nord så har vi også mye hvitskate som vi, meg og Bilal, har satsa mye på og brukt en del tid på. Eneste problemet her oppe er at her er det så mye strøm at her er det ikke alltid fiskbart. Men her har vi finnet ut at hvitskatene, de står rundt en frittliggende topp eller på flater, eller på forhøyninger, eller i en slak bakke. De er overalt her oppe. The glory hole, holdt jeg på å si. Det har vi ikke klart å finne enda, men det jobbes jo med saken. Så disse her oppe i nord ligger overalt. Jeg har altså vært med å fiske disse her i Langesund, og da har det vært en mer forhøyning i forhold til i nærheten av dypere vann. Knallbra. Så, men det er mudder det her også. Ja. Utstyret, det er mye jakt altså, for å finne de der. Det krever, det der er ikke kartpunkter. Her må du ut og prøve deg fram, og investere mange timer. Ut og prøve deg fram. Så, og på Vestlandet så er det utrolig mye småhai som man blir lei av. Det er slimål, og det er bare sorgen. Her i nord så har vi bare brosme som verste agntjuv, og det er ikke verdens største krise når du får opp en fisk hver gang. Så, men agn, makrell, sei, sill, torsk, brosmefilet, hva enn det skal være, disse her eter alt så lenge det dukker opp der ned. Og slep og glidebom er jo tingen. Og en glidebom, det har vi jo faktisk her også. Finner fram en, musta sin. Og her skal Lina gå igjennom for at ikke fisken skal kjenne noe særlig motstand når han biter. Da kan han ta agnet, svømme av gårde med det, legge seg ned, begynne å tygge mens du friliner agnet. For i bunnen der, altså helt... i den hempa, så har du jo selve loddet, ikke sant? Der har du et lodd. Gjerne 500 gram, bare for å holde deg på bunn, for det kan jo være strøm her og der. Så 500 gram, fri spole, sånn at, eller tilnærmet fri, sånn at fisken bare kan ta agnet uten å kjenne noe særlig motstand. Og når han først har tatt og lagt seg ned og begynner å svømme igjen, da kan du stramme bremsen og begynne å sveive ut av ville Niagara, sette et tilslag og bare kose deg med den tunge jobben opp. Sa han så sarkastisk. Ja, altså det er en tung jobb, ja. Og de er jo helt flate, så det er jo tungt å dra på en stor flate opp fra 300 meter, uff, ja. Eller dypere. Ja, det er det faktisk. Så det er jo som å dra opp et nattbord, liksom. Ja, veldig bra. Det slepet, det kan du jo da, som du sier, kjøpes ferdig, for eksempel, eller du kan lage. Eller du kan lage, og her har vi jo en laget en. Gamakatsu med, eller sånn Gamakatsu catfish-krok i 10-0. Flott. Sette kroken i snuta på makrellen, eller sein, eller silla, eller det du bruker som agn. Eller filet. Og så selvlysende slange for å beskytte mot tenner fra brosme, eller lange, eller hai, eller hva som enn skal dukke opp. Og også for å lokke til seg fisk, da. Dette slepet trenger jo ikke nødvendigvis å være så langt. Men her har vi jo den lengden som har vært grei for meg, da. Fungert flott.
Så litt tjukk line er lurt da. Du vet jo aldri hva som dukker opp, og spesielt her i nord så kan det jo dukke opp store kveitene på dypet. Så her har vi 1-4 mono, som vi har brukt mye. Veldig bra. Vi har et spørsmål her fra Frode André Ulvær. Hei, Frode. Han var med på webinaret i går, han, Frode. Det var hyggelig at du interesserer deg om det salte elementet. Det er fantastisk bra. Han har et spørsmål om ekkolodd. Og før du skal få svare på det, Daniel, så skal jeg fortelle deg at i morgen så har vi to nye webinarer. Det er de siste for Villmarksmessa online, folkens. Vi har jo nå en kampanje gående med ganske hyggelige priser på en del fiskeutstyr. Og som jeg har sagt før, det er manko på fiskeutstyr i verden. Skal du ha noe, så ikke vent til liksom 2 dager før du skal dra. For leverandørene sliter med å få det de skal ha, og de sliter med å supplere til oss. Så det er sånn om å gjøre å være litt kjapt ute her nå. Når det er sagt, i morgen så har vi to nye webinarer. Vi har et webinar om ekkolodd og elmotor. Og da skal vi dykke ordentlig ned i verden av elektronikk og knapper og batterier og den forunderlige, fantastiske muligheter ekkolodd gir. Og så har vi også et tørrfluefiske-webinar i morgen. Og dere finner linkene til dette her inne på Facebook-sida vår eller inne på sittfiske.no hvis du trykker på landingssida til Villmarksmessa online, så ligger de på side nummer 2 der. Så kommer dere inn der. Så det er bra. Men spørsmålet var, et ekkolodd, er det egentlig en stole på? Er det andre dyr som har innvirkning på det, og så videre? Spør Frode. Ja, altså, jeg har jo opplevd hval på kroken. Og den så jeg jo på ekkoloddet. Heldigvis datt den av, men du blir jo å se hval, og du kan, jeg vet ikke, jeg tror aldri jeg har sett sel på ekkoloddet enda. Men hval, det kan jo være der. Fugl har jeg heller ikke sett noe av på ekkoloddet, altså dykkefugler. Så per nå så er det kun fisk og hval jeg har sett på ekkoloddet. Og det funker. Det er vel et uvurderlig verktøy for deg i jobben din? Ja, altså ekkoloddet er jo uvurderlig. Altså det er gull verdt i alle mulige tilfeller. Hvis det er en treig dag på kveitefiske for eksempel, og det dukker opp en fisk 20 meter under båten, og det er 70 meter dypt, slipper den en jigg opp, la den ta, og så gi stanga over til kunden. Da, eller la kunden gjøre det sjøl. Det kommer jo an på hva kunden vil. Og det kan jo redde hele dagen hvis det er dårlig fiske. Mens under torskefiske så er ekkolodd helt essensielt når vi skal selektere etter stor fisk. For hvis du skal slippe ned en stim med mange, mange hundre tonn fisk, og kanskje si snittvekta her oppe da ligger på en 10 kilo i akkurat den stimen, så vil du få mye av de på 10 kilo før du får en på 20-25. Og de mindre er jo kjappere. Så når vi selekterer, fisk på den som er helt øverst i stimen. Veldig bra. En lite spørsmål helt på tampen her. Vi begynner å nærme oss slutten, folkens. Lars Christian Holte, han var vel ikke akkurat en Nei, det er ukjent kjent igjen. traver, han heller. Han er altså rimelig rå på artsfiske og det salte element. Han skriver: Håkjerring er også kjipe agntyver når man fisker etter skate. Kunne jeg konstatere forrige helg. Ja, det gjorde jeg. Jeg også kom borti det. Så det er jeg helt enig i. Det kom jeg borti første gang jeg skulle satse hvitskata her oppe. Og da brukte jeg en Maxell-snelle i to speed. Og å få på en hai som kan være 400-500 kilo, om ikke et tonn, det kan ødelegge en snelle hvis ikke du har rett snelle. Så den snella, den ble dessverre pensjonert. Og lina, den ble kutta og flisa opp ut av ville pokker. Så dette kjenner jeg til, og jeg føler med da. Det hadde riktignok vært artig å fått opp en håkjerring, men det er ikke så lett på mono. Nei. Er veldig bra. Veldig bra. Har du noen avsluttende ting du har på hjertet, Daniel? Ja, vi kan legge til én ting på agnfiske på dypt vann. Ja. For å prøve å unngå så mest mulig hai
slimål eller hva enn det skal være, sånn der fingerbandasje til å surre rundt dagene, det har vært gull. Surgefiks, det fås jo på apotek, og Vigler har jo dette her i katalogen sin. Det her har jo fungert knall. Det er bare en liten nettingstrømpe omtrent. Som du åpner, putter du makrell inn i her, og over kroken. Da unngår du at haien og sånt biter i stykker agnet. Så en litt sånn bedre versjon av sånn agntråd egentlig, det der da. Ja, og dette her henger jo ofte fast i agnfisken når du får det oppå. Ja. Altså, noe fisk river du av, men mye av den der tråden der henger faktisk fast i kroken når du får det opp. Så det er mulig å drive med gjenbruk. Kjempebra. Det er et godt tips. Mm. Det er ikke akkurat veldig mange ustående eller uoppleste spørsmål, tror jeg. Så jeg tror de folka der hjemme har fått svar på det meste. Jeg har i hvert fall lært masse, Daniel. Tusen, tusen hjertelig takk for at du tok deg tid. Det var bra vi timet deg med litt dårlig innevær på Sørøya. Ja, ja. Jeg har kjipt om det var knallvær. Ja, knallbra. Neida. Dette var et kanonbra webinar, Daniel. Du er en utrolig hyggelig herremann og fantastisk kunnskapsrik. Første gang jeg traff deg, det var på Gullkroken. Da var du nominert til årets junior. Jeg tror ikke du stakk av gårde med den seieren der, men Det var jo året Gullkroken ble stoppet, dessverre. Var det siste året? Ja. Det var siste år. Jeg håper inderlig vi klarer å få liv i Gullkroken igjen. Altså. Det hadde vært så fantastisk. Men det er en helt annen ekstremt artig. Takk til deg som satt der hjemme og følte med. Del gjerne denne videoen. Skriv gjerne i kommentarfeltet hva du vil ha mer webinarer av. Vi gjør dette for dere. Jeg anbefaler dere å sjekke ut Villmarksmessa på Sitt Fiske. Den avslutter i morgen kveld, altså søndag kveld. Og det, der vil du finne masse snadder, også innen havfiske og disse produktene som Daniel har snakket om. Så tusen hjertelig takk for at dere har fulgt med, alle sammen. Takk til deg, Daniel. Og Sitt Fiske. Selv takk, og takk til alle som har fulgt med. Herlig. Sitt Fiske, alle sammen.